dere. Gud, så fine dere er. Ja, takk. Ja. Hvem er det dere er? Vi er The Force. Har det noe med AC/DC å gjøre? Ja da. Det har det, ja. Vi skal spille Back in Black. Dette her synes jeg høres så kult ut. Sett i gang! Ja. Solid, og så er dere godt samspilte. Og du har jo en enorm stemme. Tusen takk. Ja. The Force og Force har dere virkelig. Jeg synes det er kjempegøy og en ekte, ekte god audition i dag. Takk. Altså, jeg må bare si det at når dere slo an den første tonen, jeg hadde overhodet ikke forventet meg at det skulle høre så bra ut. Skikkelig kjekt. Og så er det klart at dere er ung. Det er noen plasser jeg kunne ha sagt at når du skal hoppe med gitaren bortover, så halter det litt, for det er vanskelig å hoppe og spille gitar samtidig. Og så ja, men sånn er det bare. Vi brukte 28 år i det å lære oss å hoppe og spille trekspill samtidig. Så det må bare trenes. Men at dere har et potensial til å bli et knakende godt liveband, uten tvil. Takk. Så unge som dere er, dere er så kule sammen, og jeg ble underholdt og skikkelig godt humør. Så tusen hjertelig takk. Dere får et ja fra meg. Dere får også et ja fra meg. Og det blir et ja fra meg. Og det blir et fjerde ja fra meg. Det første betyr at dere er videre i Norske Talenter, gutter. De fire S-ene er videre i Norske Talenter. Gratulerer så mye!